bolso. The Predator. Altid litt vanskelig å si. Da jeg var liten, trodde jeg det var Predator. Det er ikke det, det er Predator. En av de vanskeligere ordene å si sammen med horror og terror. Ja, ok. Når en ung gutt tilfeldigvis lokker universets verste rovdyr til jorda, må en rufsete gjeng med ekssoldater og en biolog redde oss alle. Altså en oppfølger, blir det vel, til Predator fra 1987. Det har blitt gjort allerede i mange former. Vi har jo Predator 1 og 2, begge kule. Alien vs. Predator 1 og 2. Jeg synes de har fått et litt ufortjent dårlig rykte. Og Predators, som kom da for noen år siden. Litt svak, den kanskje synes jeg. Nå har altså Shane Black, som spilte i den første, skrivet og regissert en ny en. Fred Deckard har også vært med å skrive manus. For ikke å holde deg på pinnebenken, sånn lager du en Predator-oppfølger. Den er krisp og fin og ny og herlig. Tjåka full av kjente tryner. Har mye humor, mye action. Og den er R-rated. Blod. Det var blod. La meg gå litt i dybden. Jeg synes den her er godt skrivet, altså. Historia føles riktig. Den er litt sånn at den liksom kommer sammen på slutten. Og dialogen likte jeg. Mye humor som fungerer. Mange vitser og kommentarer og småmorsomheter og litt sånn visual gags. Uendelig mye bedre enn for eksempel nivået på The Happy Time Murders da, som jeg anmeldte sist. Og det her er ikke en komedie engang. Men her har vi både subtile og ikke-subtile vitser. Den virker også veldig selvbevisst. Gjør litt narr av, ja, blant annet en ting som jeg ikke skal nevne selvfølgelig. Hva tror du om meg? Men tonen er i hvert fall veldig lett og underholdende. Det er utrolig god stemning i nesten hele filmen. Jeg koste meg. Og det er faktisk kjemi mellom det her teamet, eller uniten. Nesten alle er kjente skuespillere. Blant annet har vi han Keegan-Michael Kay fra Kay & Peele. Thomas Jane, gamle Punisheren. Alfie Allen, Reek. Og en av John Wicks mest forhatte mennesker. Og et par til som jeg ikke husker i farta. Og ellers så har vi Olivia Munn. Og gutten fra Looper. Glad for at han får roller fortsatt. Jeg digger han. Det er bare, jeg vet ikke, det føles som at det, her er noe folk har vel vært med på da. Og det gir alltid litt sånn god følelse når du kjenner igjen mange. Og så actionen da. Den er kul. Og den er voldelig og blodig. Her er det nok blod. Her. Helt sikkert for mye for noen pyser. Altså, her fyker det huer, kropper blir splittet i to, blod splasjer rundt, folk blir slengt, masse folk som blir slengt og slått rundt. Kult. Og vet du hva? Vi ser hva som skjer, for det er ikke shakycam! Det er noen veldig underholdende action-sekvenser her også. Det er bare gjort riktig, synes jeg. Og veldig fin blanding av CGI og andre ting. Jeg tror de fleste Predators er folk med drakt, men det er vanskelig å si noen ganger. Det er en god blanding. Og det er bare så bra at det er R-rated, og det er utnyttet. Sorry ass, men voldelig action blir kulere med blod. Voldelig action i PG-13-filmer, der alt blodet bare på mystisk vis ikke er der, det er bare downer. Kan du like godt bare la være å ha action nesten? Eller ha en annen type action i hvert fall. Må vel klage på et par ting også. Jeg synes kanskje musikken var litt for Star Wars-aktig. Det første jeg tenkte var sånn, wow, det er Star Wars musikk. Og du ser litt sånn ut i verdensrommet et par ganger nå, og det er veldig Star Wars følelse. Jeg synes ikke det passet helt ved noen tilfeller da. Det var bare et par ganger jeg tenkte over det. Men det gir en klassisk følelse da. Og så kan den være på grensa til for lettbeint. Jeg kan skjønne hvis noen reagerer på det i hvert fall. Men jeg tar så veldig mye heller for lettbeint enn for alvorlig. I hvert fall i en sånn her type film. Så det ser ikke jeg på som noen negativ ting. Det er en popcorn-blockbuster med masse blod, liksom. Og du får ikke den største følelsen av fare, da. Det kan vi kanskje påpekes. Det kunne vært litt bedre, men det blir småplukk, synes jeg. Jeg er bare så innmari glad i filmer som er lagd for å underholde, og som greier det. Så jeg lar ikke mine småklager telle så veldig. Hvis du liker action, sci-fi, blod eller Predator, er det helst alle sammen? Så bare skru av den slitsomme, superkritiske blikket. Husk hva som skjedde når traileren kom. Pinlig, folkens. Og bare nyt det. Ok? Dette er Predator-oppfølgeren vi fortjente. Føles veldig tro mot Predator-universet. Jeg er litt i tvil i dag på score, men jeg synes det var veldig underholdende, og nesten ingen missteps for min del. Jeg sier 9 av 10 til The Predator. Skal vedde på at det er høyere enn de fleste andre, for jeg har sett på amerikanske reviews. Midt på tre, det kan jeg ikke forstå. Den har nesten samme metascore som den forrige Predator-filmen, og den var mye størstligere. Den filmen her gjør det den skal veldig godt. Ok, kommenter, abonner, like eller dislike. Du vet, vi prates da.